beinspark, så er det viktig å være i svømming, altså. Så er det viktig å ha god bevegelse i ankeleddet, og du kan gjøre sånn her veldig godt. Og for å tøye dette, så setter du deg på denne måten her. Med tærne ut sånn på denne måten. Setter albuene, nei, knoken nedi, eller hendene sånn. Jeg kommer høyere opp når jeg bruker knokene, så det synes jeg positivt. Og så løfter du opp knærne. Går ned. Og nå skal du kjenne at du tøyer